Ja, riktig god påske tirsdag. Ja, som dere ser, så er det et nydelig vær i dag igjen. Ingen som skal frykte avlyste påskeprosesjoner i dag heller. Bare se på langtidsvarslet. Det går bra hele påsken. Etter langtidsvarslet kommer været i Stavanger, og så kommer kaffebloggen med klipp ifra påsken, den korte versjonen av gårsdagens påskefeiring. Stavanger, the most beautiful city. Dagen starter med litt solgløtt i Stavanger. Det ser jo faktisk ikke så helt gale ut på dette bildet, men alt blir normalt igjen. Det skal regne. Asfalten skal være bløt hele dagen. Kommer det å pøse ned. Det samme gjør det i morgen. Det er ikke noe særlig varmt heller. En skikkelig bedreten påske i Stavanger. Så nei, dette er bare trist, bare trist. Men prøv å ha en god påske likevel. Ha en riktig, riktig god tirsdag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten oppmerksomhet. Ja, riktig god morgen, mine venner. Ja, nå har de arrestert 6 personer i Porsgrunn etter funn av en bombelignende gjenstand. Mistenkelig gjenstand, som de kaller det for. Så terroren har kommet til Norge, den. Nå har vi ikke tid til å lage noen skikkelig kaffeblogg i dag. Jeg må bare enda en gang si at i disse terrortider så synes jeg, altså NRK de setter rett og slett kvinnefrigjøringen tilbake til steinalderen med å normalisere et kvinnfolk som går med hijab. Altså hijab er kvinneundertrykkende. Det er ikke noe vi har lyst til å promotere i Norge. Dessuten er det et reklameplagg for IS. Som de misbruker til svindel med retten. Altså, ikke glem Hodne-saken. Altså, hun anmeldte Hodne bruker ikke hijab engang. Men hun forstod at hvis hun provoserer, så kan hun vinne erstatning i retten. Det var det hun gjorde. Rett og slett en jævel og ingen troende muslim. Rett og slett en provokatør. Hijab, det er noe som mannfolk vil at kvinnen de skal bruke for ikke friste andre. Rett og slett et mannfolk egoistisk antrekk. Skikkelig kvinner under trykkene. Og niqab, det er bare enda verre. Bare hør her hva niqab er. Niqab er Asel Manoucheri, generalsekretær i LIM, likestilling, integrering og mangfold. Også troende muslim.
Du mener ikke niqab har noe i islam å gjøre. Hvorfor det? Nei, først og fremst så vil jeg takke for at vi blir invitert. Det er viktig også for med de sekulære sine stemmer i dette. Men din mening om niqab, og at det ikke har noe i islam å gjøre? Nei, altså niqab er et verktøy som blir brukt i salafismen og wahhabismen, som er da en tolkning av Koranen. Ja, salafisme er et uttrykk jeg har hørt mye i det siste. Kan vi bare kjapt ta hva det er for noe? Ja, i korte trekk så er salafisme den rene tolkningen av islam, altså den bokstavlige tolkningen. Konservative tolkninger. Den mest konservative. Du kan få tag i. De tar avstand fra egentlig alle andre tolkninger og mener at disse tolkninger er den riktige. Og du mener ikke det er ikke en retning du... Det er ikke en retning vi ønsker i Norge, for det første, og det er ikke en retning som er forenlig med de verdiene vi har i Norge. Men hvordan mener du at niqab ikke har noen ting med islam? Ja? Nei, for det niqab kom, plagget kom før islam. Og det er ingen plasser i Koranen hvor dette er bestemt og den må gå med. Så jeg tenker å bruke det som et religiøst plagg blir også å trekke det litt langt, synes jeg. Åh, i Frankrike da har de satt fyr på en flyktningeleir. Det vil man i hvert fall ikke skal skje. Det er det som er problemet. Altså, mange reagerer helt feil. De blir høyreekstreme. Altså, vi går på karaoken og synger John Lennon med. Karaokebaren ligger tilfeldigvis i John Lennons gater til og med. Sånn er det mer agere. Gå ned og synge Imagine. Imagine there is no heaven and no religion to living life in peace. You may say I'm a dreamer. Men jeg er ikke den eneste som drømmer om fred. Det er bare disse ekstreme muslimene som bare drømmer om krig. Det står jo i Koranen deres. Ja, vær i dag, det er ikke så verst som dere ser. Det kommer til å bli en fin påskedag her i dag igjen. Og jeg skal ut og filme flere sånne påskeprosesjoner. Og det... Jeg har ikke fått tid til å redigere ferdig den fra i går. Så her i kaffebloggen får dere bare en sånn kort versjon. Så får vi se hva som skjer med den lange versjonen etter hvert. Den burde være ferdig om en 3-4 timer. Ta litt tid til og med på iPad. For det... Jeg skal jo ikke se alt for galt ut, så må jo... Kan ikke bare ta oss og trø det sammen automatisk. Da hadde det jo gått mye fortere. Nei, her er den fra i går. Jeg sa at jeg skal stå og filme med 100 montaditos, men av en eller annen grunn så hadde de forandret starten, så de gikk ikke forbi 100 montaditos. De gikk andre veien rundt skolen, og så inn konsepsjon. Men vi fikk nok improvisert. Relativt brukende plass til å stå og filme likevel, nede på plassen. Og i den lange versjonen så er det mange forskjellige plasser på plassen, men her er det sånn stort sett, bortsett fra helt i starten, rett foran er Yoda Mentoren kun. Her er altså påskemandag fra i går i Merida. Så får dere se været i Stavanger på vestkysten, når det kommer der etter hvert. For ikke tid å vente. No, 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 no.
kostnader. Anda. Ahí va. No pasa el. Es distinto. Es distinto.
Vamos a ver,
don't have any art, you're pretty much lost.